Men skal du ha noe spesiell intro? Ja. Per, hvordan intro du skal? Hei, vil du bli min venn igjen? Ja, ok. Så det var dagens intro for today. Da, velkommen til... Nei, nå er jeg ikke klar. Nå er jeg klar. Har du savnet å lage kødderingevideo med meg? Nei. Nei. Jeg har savnet når de ligger ute fordi at de går bra og sånn. Men det er skummelt. Men til en forandring i dag så tenkte jeg at vi skulle kødderinge når vi aldri har kødderingt før. Det skal vi på min kanal også. Eller så har vi gjort det på min kanal. Det betyr at vi har filmet en video hver på samme tid, så vi har sikkert samme klær i hans video. Så gå over på hans kanal og se videoen hans. Ja, og så gå over på hans kanal. Nei, det er mest i min video. Nei, jo, sant det. I dag skal vi kunne ringe 1881 eller finn.no. Men hva skal jeg si til 1881? Hei du, jeg skal lage tullering i video. Hvem burde jeg ringe? Ok, jeg skal være en klyse av en YouTuber. Ja, hei du, jeg er ganske stor på YouTube, og jeg tenkte å lage en video, og jeg trenger ideer. Hvordan kan man lage video med to personer og ha det gøy? Altså, du får ikke noen ideer av meg, men det står det du tenker. Og ikke det ikke jeg, bare. Ok, nei. Jeg lager videoer selv, vet du. Ok, men hva med en tulleringevideo, da? En tulleringevideo? Ja, det må du bare gjøre. Hvem kan jeg tulleringe? Ja, det var god idé. Ja, men du, det gjorde jeg en gang, og han ble skikkelig sur på meg. Kanskje en dårlig idé å prøve det på nytt, ja. Ja, jeg tror vi har snakket sammen før her, når jeg tenker meg om. Har du gitt mange råd når det gjelder bil før? Nei, det har jeg ikke. Nei, ok, da tok jeg feil. Ha en god helg. Du da, ha det. Hei, hei, hei. Jeg må ringe. Det verste avtalen. Jeg skal ringe sjåfører. Ok, nå skal jeg ringe en jente som på onsdag denne uka sa at hun ville bli hentet. Så jeg skal ringe henne nå og si at jeg kan hente henne. Dårlig. Hallo? Hei du, trenger du fortsatt sjåfør? Hei, hva sa du? Trenger du fortsatt sjåfør? Du? Jeg så på den der, hvem kjører i kveld, Evstagder, at du trengte sjåfør. Ja. Nei, men jeg tenker jo, jeg kjører jo en pick-up truck. Ja, det er fint. Ha det fint. Ha det. Jeg har plass. Ha det. Takk, ha det. Det var så hyggelig i starten, altså. Da begynte jeg å hate på deg. Nå ringer Delid Luka. Delid Luka, Martin. Ja, hei. Hei, hei. Det var dårlig signal der. Oi. Ja. Jeg var hos dere for cirka en time siden. Og jeg mistet tre mobiler. Tre mobiler? Ja. Ligger de der enda? Ingen mobiler her. Ok, da har det vært noen som har vært på mobilen der inne, holdt jeg på å si. Det høres kanskje dumt ut, men det kan være jeg i noen har stjelt det. Ingen av dem. Ok, jeg la dem under et bord. Under et bord? Ja. Er det mulig at du ser? Hvilket bord? Det er lengst, når du kommer inn i inngangen, så blir det på en måte lengst til høyre. Jaha, nei, ingen telefoner der. Ja, nei, jeg får ringe de da. Det er ingen som svarer. Ja. Ha en fin dag. Takk skal du ha. Likeså. Hei, hei. Stakar gikk for sjekker, han er så snill. Nå skal Alexander gå på finn.no. Nå skal jeg gå på finn.no, det blir gøy. Hva vil du ha? De selger barn. Den må du jo spørre om nesten. Hei, jeg scroller gjennom Finn, og jeg ser bildet av en jakke. Ja? Ja, men det står barn. Ja. Selger du barn? Jakken er for barn? Ja! Jeg trodde nesten at de var begynt å selge barn på Finn nå. Jeg tenkte, nei, det er ikke greit. Ja, men da kakker jeg litt. Du skjønner, jeg har jo ikke barn. Jeg skal ikke kjøpe barn heller. Tenk litt på adoptere, men jeg har ikke gjort det. Men så bare lurte jeg litt på hvorfor står det bare barn? Hvorfor står det barn? Ja, bildet av jakken, og så står det barn. 50 kroner, står det. 50 kroner for barn, tenkte jeg. Billig. Nei, men barn... Ja, men det kommer se. Jeg vet ikke om den det står, hvorfor det står sånn, men det er ikke jeg som skriver det. Det kommer automatisk. Ja, jeg fikk... Ja, jeg fikk nesten lyst til å komme og se på barn... Nei, jakka. Men
Det var veldig rart, ja, det var... veldig... Men... Ja, tenk så billig for et barn da. Det koster mer enn det, si. Nei, nei, men... Men da fikk jeg sagt det jeg ville si. Da legger jeg på, men det var hyggelig å prate med deg. Skikkelig jovial og hyggelig, du. Ha det bra. Du ringte på den klimat av at du skulle barn. Jeg gruer meg for det, skal jeg samtale til det. Ja, vi skal ringe igjen videre og se videre. Se på hans kanal hvis du ikke ser på min, det er ikke sikkert. Det kan jo være din har vært ute før min. Sjekk hans video om du ikke har gjort det. Sjekk min video om du ikke har gjort det. Ha det bra, vil du ta outroen? Tusen takk for at du så på. Hei, hei, love, roof, roof.